tror du har skrytt av at du har landstedet i EU. Det er du veldig glad i. Ja. Litt utenfor Strømstad. Mm. Og du hadde, så vidt jeg husker, et kjempekalas der for et par år siden, da fylte du 60. Ja, eller noe sånt, ja. Ja, ok. 60. Men jeg hadde det etterpå. Ja, ja, ja. Men da var en kjempegjeng samlet der, blant andre Göran Persson, statsministeren i Sverige. Og da hørte jeg en historie om at han og du skulle handle en bitteliten krukke inn i Strømstad, så du dro inn med båten. Men det er i forhold til at Göran Persson har altså så dårlig utstråling, at de automatiske dørene på Systembolaget ikke åpnet seg for den. Så dere måtte litt snu og gå ut igjen. Skal jeg kommentere det? Prøver jeg har vært på på, vil jeg bekrefte det. Nå synes jeg, nå begynner programmet å ta seg opp. Ja, nå begynner det. Kan du toppe den? Kan du toppe den? Ok, men da skal vi gjøre den vrin som vi ble enige om. Torbjørn, du har skreket deg til en spesiell rolle her i kveld. Og du har også skrevet og ringt og sendt mailer. Dette skal jeg bare gjøre. Vi har måttet bøye oss for det. Og du skal få lov, det er din livs største sjanse uten å få fem flate øre for det. Men du kan få noen prosenter. Du skal introdusere kveldens dokumentar. Vær så god. Ja, jeg har den glede å introdusere kveldens dokumentar om Yngve. Jeg vet at han har mast i årevis om å få til noe sånt. Selv tok jeg meg et fri og fulgte med på alle opptakene og ga regissøren nyttige råd og vink. Jeg er overbevist om at det for Yngve, fagbevegelsen og ikke minst for Arbeiderpartiet etter dette bare vil gå én vei. Kamerater. Jeg følger med forslag. Landsorganisjon. Alle faller av tariffen for norske såpekokere under jord. Bygger mer sopp. 25 øre. Her påbegynte arbeidstime. Etter klokka 20. På sønn og helgedager. 25 øre. For kamerater. 25 øre her. Og 25 øre der. Ja da. Forslaget kjennes over til sekretariatet. Så til saka om arbeidstagere som nyser mer enn halv arbeidsdag, og det er for... Det er slik at mesteparten av døgnet går med til å stå på en talerstol. Der føler jeg meg hjemme. Jeg skal innrømme at jeg også føler at jeg har makt. Og det er morsomt når folk etterpå kommer bort til meg og klapper meg på skuldre og skryter. Ekstra morsomt blir det jo når jeg vet at jeg bare har stått og tullet. Jeg har jo flere ganger foreslått at arbeidsfolk skulle gå mer nere lønn enn tarifftillegget og fått ros for det. Samtidig har NHO kommentert at de syns tarifftillegget ble alt for stort. Da syns jeg det svinger. Da er det moro å være leder i landsorganisjonen. Så kom ikke her og si at vi ikke har hufar, uhumor. Jeg bor veldig enkelt ut på Kølabånd, like ved Ski. Da vi var unge, så tok kona og jeg opp lån for å bygge vårt hus ut på landet. Når vi er ferdig med å betale gjelda, så ligger huset vårt midt i byen. Jeg står tidlig opp om morgenen, og i tillegg til at det er en effektiv og miljøvennlig måte å reise på, så er jeg også så barnslig at jeg faktisk synes det er moro å kjøre tog og trikk inn i byen. Men hvis jeg reiser utenlands, da foretrekker jeg å fly. Og ny kontorstol, ja, Tim. Balsan er jo så kukku, vet du. I landsorganisjonen arbeider vanlige mennesker av kjøtt og blod. Uenigheten er varemerke for en slik levende demokratisk organisjon. Det er den sterkeste, ikke alltid vinner. Men det hender. Det kan være hardt for seg, men etterpå så er vi kamerater og venner som aldri før. Det skal ikke nordne seg, vet du. Ja, snakkes på mandag. Hvordan går det bort på Rogaland, da? Nei, det går fint. Hordaland, mener du? Ja, ja. Bergen, Marvelsland. Hils Baltan, bare hils fra meg. Kjekk ut. Makan til Tøllebok. Mange ganger tar papperarbeid overhånd, og da må jeg ofte stenge kontordøra mi for å få fred. Baltan, Baltan, ikke gjøre! Jeg skal innrømme at jeg er idrettsgæren, og jeg skjønner godt at kona blir forbanna, når jeg kan sitte her timesvis og se på fotball i helgene. Men når verden går meg imot, hvilket den sjelden unnlater å gjøre, som Fridtjof Nansen sa, da tar jeg fiskestanga fatt og drar innover i marka. Sommeren er kanskje den mest hektiske tida for meg. Ofte benytter jeg ferien til å lære ting som jeg ikke visste før. Den beste måten å lære ting på, det er å skaffe seg en jobb. Og denne uka så har jeg skaffet meg sommerjobb som arbeidsløs.
Da slenger jeg her ned på dagsen for å finne ut hva som skjer. Nummer 421. Ja, morning. Bare gjør dette her. Ja, skal vi se. Du skal til NHO bort på Frogner. Jaha. Der skal de skifte parkett i styrerommet og trekke om noen gamle skinnmøbler. Og du skal jobbe sammen med en pensjonist som heter Glad Kagla. Vær så god, her er alle adressen. Takk skal du ha. Nummer 422. Nei. Jeg vil ha denne anledningen til å bli bedre kjent med den yngre generasjonen. Det er viktig. Men det er å bli slik at det er på talerstolen jeg føler meg mest hjemme. At de arbeidstagere som nyser mer enn halve dagen, dem skal vi ikke kjimse om. Dem skal vi ta på alvor. Vi skal vise solidaritet. Det er nemlig det det går om, far. Yngve, nå må du gi deg. Ballstad sa tidligere... Klokka er over ville... ett. Ok, da får fankeren. Da skal det være sånn. Jeg skal tross alt på jobben i morgen også. Dere kan prate ferdig, ja, før... Da Ballstad snakket om seg generator. Det er slik at den har stått her hele tiden, og ingen har bemerket den. Altså. Nei, det kanskje var... Myggspiral, ikke? Ja, det er ikke så verst. Er det ikke det? Nei, det er altså en såkalt Stoltenberg-spiral. Setter du den i din nærhet, så dukker ikke Stoltenberg opp uansett. Han har ikke vært der i det hele tatt. Det var noen slag ut på døren ut på natta, og vi så det mulig det var Jens, men han ble bare avvist. Så den skal du få, Torbjørn, til odel og eie, og du skal også få flere av den slik at du holder ut valgperioden. Så det er bare å fyre opp så mye du vil, altså Stoltenberg-spiralen. Og den kan også spesialbestilles for partier eller andre personer som du ikke liker. Så bare setter du den på, så er ikke de folka i nærheten av det. Yngve, du skal inn i kjempeoppgjør nå. Og det blir tøffe tak, det er hovedoppgjør. Og som alltid så er det vel Reidar Webster som kommer med litt løsninger og skisser og forslag og så videre. Det du ikke visste er at Reidar Webster er i grunn en habil kunstner. Så det han driver med mellom disse lønnsoppgjørene, det er å lage sånne skisser. Du skal få en sånn skisse, den er utstilt i galleri Kompromiss nede på Drammensveien. Den er fra forrige lønnsoppgjør. Og det er Reidar Webster som har unntegnet den. Det var... Og det er, hvis du legger inn noe tusen, så kan du få hele samlingen til Reidar Webster. Dette er en skisse du kan se her, du kan jo bare se tallene. Overheng, det er fra forrige. Og ta ikke den, ikke sant, eller hva som helst. Ja, jeg hører hva du sier. Den er til odel og øye. Og da sier vi tusen hjertelig for det blir. Og du må love at du henger den på kontoret. Ja. Og Torbjørn, du må fyre opp den hvor enn du er hen. Nei, klart det. Tusen hjertelig for at dere kom. Takk for det. Vel hjem og lykke til med hva det måtte bli av oppgjør, hvis dere skjønte den.